Tusen takk, president. Det er veldig bra at man nå har en stortingsmelding om klimatilpassning, og at man nå får en ramme for å få denne diskusjonen opp. Miljødirektoratet har jo rapportert at det er både lav kapasitet og også kompetanse i en del kommuner for å omsette det som kan stå i veiledere og i denne stortingsmeldingen til tiltak lokalt. Og at det da er liksom to hovedutfordringer, og det ene er at ansvaret for klimatilpassning er ganske pulverisert i forvaltningen, så det er lite koordinering. Og det andre er at regelverket, insentivene, er rettet inn mot reparasjon og ikke forebygging. Og at selv om man løfter naturbaserte løsninger og nevner ofte denne stortingsmeldingen, så er regelverket fremdeles rettet inn mot at det er mye enklere og investere i tradisjonelle løsninger i stedet for grønne naturbaserte løsninger. Så mitt spørsmål til statsråden er helt konkret, hvordan vil statsråden følge opp denne stortingsmeldingen slik at man faktisk får til mer samordnet og koordinert innsats også i kommunene? Statsråd? President, det er mye godt arbeid som gjøres i mange kommuner, og så er det ingen tvil om at vi må bidra med både verktøy og veiledning som gjør at man kan integrere klimatilpassning, ikke bare i kommunalt arbeid, men også i regionalt og statlig arbeid, for klimatilpassning kommer til å bli viktig på alle områder fremover. Vi har jo gjort noen viktige grep allerede. Kommunaldepartementet jobber med å oppdatere måten de gir veiledning til kommunene på. Det vil være et viktig virkemiddel. Klimakverna, for eksempel, som bidrar til at kommunene har tilgang på klima- og hydrologiske data som de kan bruke aktivt i sin planlegging, er et konkret verktøy som staten stiller opp med for å hjelpe kommunene, og også den tilskuddsordningen som vi har etablert, og som gir tilskudd og støtte til kunnskapsoppbygging og utredninger. Den er god, og så må vi sørge for at den kunnskapen som kommer gjennom det arbeidet blir delt med alle kommuner, slik at de kan operasjonalisere det i praksis i til. Tybring-Gjedde? Ja, president. Jeg synes dette er flere gode tiltak som kan være gode verktøy for kommunene, men jeg tror hovedutfordringen når man også snakker med kommunesektoren og gjennom høringsrundene har vært bekymringer over at nasjonale innsatser er veldig lite koordinert. For eksempel NVE har spisskompetanse særlig på vassdrag, men overvannsproblematikken er mye bredere, slik at hvis veilederen da blir veldig snevert utformet, så er det vanskeligere for dem å anvende det, ikke sant, i alle kommuner. Så jeg er litt sånn tilbake til et av punktene som nå får flertall, og det er å be regjeringen vurdere å ha eller utpeke en nasjonal koordinerende enhet innenfor overvannshåndtering, som skal bistå med både å hjelpe kommunene med forebygging og kompetanse, få ned kostnadene forhåpentligvis i de investeringene som må gjøres. Hvordan vil statsråden følge opp det, dette vedtaket, og er det noe statsråden tenker kan være en god idé? Statsråd? President, det er ingen tvil om at i alt arbeid, enten det er klima, natur eller klimatilpassning, som vi snakker om helt konkret, så er det behov for koordinering på tvers av ulike forvaltningsnivåer og ulike deler av forvaltningen i tillegg. Så det er noe som jeg er åpen for å se på alle områder, og her på klimatilpassningsområdet. Så tror jeg det er avgjørende at vi klarer å endre mentaliteten noe. Klima og natur og arbeide med klimatilpassning, fordi at vi vet at de utslippene som har skjedd historisk kommer til å påvirke fremover været og føre til mer ekstremvær. Det gjør at alle må begynne å se på klima, natur og klimatilpassning som en kjerneoppgave. Og det må vi sørge for at vi bruker det koordineringsansvaret som staten i og for seg har og skal ta, og det skal vi være aktive bidragsytere til, slik at alle kommuner, alle ulike statlige organer klarer å jobbe aktivt med dette innenfor det som er deres ansvar og deres mandat.